Ja, jeg synes det var litt skuffende å høre ministeren si det at folk må jo tåle å se noen vindmøller. Og det er fordi at når jeg hører folk si sånt, så betyr det en av to ting. Enten så vet man egentlig ikke nok om miljøkonsekvensen fra vindturbiner, eller så prøver man å bagatellisere et problem som egentlig er ganske stort. Og det er det jeg vil snakke litt om nå da. Først av alt, en liten realitetsorientering når det gjelder størrelsen og utviklingen av vindturbiner. Mange av dere har sikkert hørt Norge bli sammenlignet med Danmark. Og da kan det være interessant å vite at når du ser på gjennomsnittsstørrelsen av danske turbiner, så er den faktisk 0,8 megawatt. I Norge så sier NVE at gjennomsnittsstørrelsen er 2,3 megawatt, altså nesten tre ganger så stor. Så det er en ganske drastisk størrelsesforskjell her, og hvis man har kjørt gjennom Danmark og sett disse søte små vindturbinene, så er det ikke betegnende for det som vi vil få her i Norge. Det som helt til høyre der har jeg vist en av de som omsøkes i dag, det er et eksempel fra Storehei, hvor det blir 175 meter høye. Så folk er gjerne positive i begynnelsen når det kommer et vinterflekk, i hvert fall noen steder. Men folk, sånn høres det ut når vindkraftverket kommer opp, når vindturbinene kommer opp. Da får folk sjokk. Støyen spesielt er plagsomt, men også størrelsen er veldig dominerende og skremmende for folk. Man hadde ikke tenkt seg at det skulle bli så stort. Så siden jeg føler det at det er veldig lite forståelse for at det er et problem, så jeg skal ta et par tekniske slides her. På det første så ser dere til venstre et akustisk foto av en vindturbin, og dere ser at lyden lages av turbinbladene når de slår ned gjennom luften. Så det er den viktigste kilden til støy fra en vindturbin. En annen kilde, det er jo da gyrogenerator oppe i midten av vindturbinen, og den lyden høres gjerne ut som en vinende turbin. Hvis dere har hørt en vinsj på et kajanlegg, så kan dere kanskje sammenligne det litt med det da. Så er det også slik at det er tre faktorer som gjør at støybelastningen fra vindturbiner her i Norge blir betydelig større enn de land som vi ofte sammenligner oss med. Jeg har allerede nevnt størrelsen, det blir mye større, og desto større de er, desto mer støy lager de, og desto mer lavfrekvent støy lager de. Desto mer lavfrekvent støy, desto lenger bærer lyden. Det andre er topografien. Turbinene står oppe av fjellene, og folk bor nede i dalen ved siden, og så får du en direkte lydbane gjennom luft ned til mottakeren i dalen, og da svekkes lyden mindre enn når den forplanter seg over en myk gressmark nede i Tyskland eller Danmark. Og det tredje er da marktypen. Her i Norge så har vi en veldig mye akustisk hard grunn, fjellgrunn og vannflater, som begge deler er akustisk harde flater. Det gjør at lyden reflekteres opp igjen og svekkes mye langsommere, ettersom den forplanter seg. Her ser vi en typisk situasjon for et norsk vindkraftverk. Unntaket er kanskje Høgjæren og kanskje Smøla, men stort sett så er de fleste norske vindkraftverk slik. Turbinen oppe på toppen, folk nede i dalen. Og så har vi da, er det noe peker på den her? Der har vi det. Så har vi da et fenomen som svært få er klar over. Når vinden blåser, i det tilfellet den veien her, lyden går opp imot vinden. Den forsvinner opp og ut i luften og blir ikke hørt. Den går bare en liten avstand. Så har vi også det at med vinds så trommes lydbanen ned i bakken og slår ned i bakken, og du får tilført ekstra mye støy til de som oppholder seg nede ved bakken, sånn som er tilfellet her. Når vi også får den effekten av at folk bor nede i dalen, hvor det gjerne er vindstille mens det blåser her oppe, så får du en ekstra påtrengende støybelastning her nede, fordi du hører lyden, støyen, mye bedre når folk bor her nede. Så de som bor her nede, de vil nok høre mye mer enn han her borte. Det er også litt påfallende det at
når kommunepolitikere og folk på tur på et vindkraftverk, så har turbussen ofte en stygg tendens til å stoppe oppi her, oppi støyskyggen. Så har vi da dette med helsevirkninger, det må vi si litt grann om, for det har også sine helsevirkninger. For det første så karakteriserer støyen fra et vindkraftverk ved at den er denne dype, lavfrekvente duren, den er også pulserende, amplitudemodulert, eller for å si det, pulserende. Den er også svært vedvarende. Trafikkstøy, togstøy, andre støyer, de avtar gjennom natten og blir mindre, kanskje helt borte. Men når det gjelder vindkraft, så øker faktisk støyen svært ofte om natten, fordi da går solen ned og atmosfæren stabiliserer, så det er jo da folk vil sove gjennom åpent vindu. Så da blir det ekstra plagsomt. Så du kan ha sånn støy i 24 timer i døgnet, i lange perioder, når vind- og værforhold tilsier det at du blir belastet. En svensk forsker, Eija Pedersen, har studert litt på dette her, og hun har kommet fram til det at støy fra vindkraft, den er flere ganger så plagsom som vanlig miljøstøy. Hvorfor er dette helseskadelig? Det er to mekanismer som kan påvirke folk. Den ene, det er forstyrret nattesøvn og stress fra hørbar støy, og det er veldig godt dokumentert, skal komme tilbake på neste slide. Det andre, det er ikke så godt dokumentert enda, men det er svært mange rapporter og utsagn fra folk som bor i nabolag av vindkraftverk, som forteller om symptomer som ikke kan forklares med ren eksponering for hørbar støy. Vi må søke en annen forklaring. Det har det blitt forsket på en del nå, og der er fremsatt ganske klare teorier som det forskes på, som sier det at det er også en påvirkning på folk, spesielt for lavfrekvent støy, som påvirker andre følelsesentre i kroppen, og da hovedsakelig balansesenter, tror man. Men som sagt, dette forskes denne på, så konklusjonen er ikke helt vitenskapelig akseptert på dette. Par slides fra Folkehelseinstituttet. Konsekvenser av søvnmangel er jo veldig velkjent. Det er søvnighet, tretthet, humørendringer og redusert yteevne. Så det kjenner vi alle til. Kanskje ikke så mye, dette med at dette også får konsekvenser for helsa. Her er også fra Folkehelseinstituttet, det kan gi overvekt. Diabetes type 2, det visste faktisk ikke for å øke dette. Hjerte-karsykdom, angst og depresjon, og disse faktorene da medfører, når du får en langtidseksponering, så medfører det faktisk en økt dødelighet hvis du er eksponert for det i lengre perioder. Det er ikke sånn at når du skrur på vindkraftverket, så dette noen omvann, så det er ikke sånn. Men 10-20 år, så kan man begynne å regne med å se langtidseffekter der, hvis det er tilfellet sånn. Så har jeg lyst til å fortelle litt om lista. Her nede, dette bildet her er fra en klage som naboen sendte til kommunelegen på lista. Og jeg har hjulpet naboene med å skrive den rapporten, så jeg kjenner dette veldig godt. Med røde stjerner så ser dere de eiendommene hvor naboer signerte denne klagen, og de fikk over 80 signaturer, og da er ikke barn under 18 år tatt med, så det dreier seg nok i størrelsen, i hvert fall 100 stykker, og han sa, lederen på naboaksjonen sa han ville fått flere om han gikk lenger ut. Lista er et tilfelle hvor mange var positive før vindkraftverket kom, men i dag, hvor den er der og står i dag, så er det vanskelig å finne en som er positiv til dette vindkraftverket, og som ikke er grunneier og får penger av utbygger. Det er noen som fortsatt er positiv, men også mange grunneier har faktisk vendt ryggen til vindkraftverket, selv om de får penger. Det var vel en eller to stykker som signerte denne klagen. Klagen gikk til kommunen. Kommunelegen tok fatt i det. Anbefalte kommunen at det skulle utføres en helseundersøkelse. Kommunen sa ja. Fred Olsen påklaget til kommunen. Kommunen vurderte det igjen og opprettholdt vedtaket. Nå ligger det altså hos fylkesmannen. Og det virker her som det at utbyggeren ikke ønsker å vite hva de helsemessige konsekvensene er av dette vindkraftverket. Det er i hvert fall min konklusjon. Så har vi også det at det er også en del andre miljøplager fra vindkraftverk. Vi har skyggekast som oppstår når en vindturbin står mellom sola og mottakeren.
det er veldig plagsomt hvis du blir utsatt for det. Det var som regel ikke så veldig lenge, men det kan være snakk om en 10-20 minutter, avhengig av hvor nær man er. Så har vi reflekser for blankpolerte vindturbinblader, og mange sier at disse er mer plagsomme, for de kan oppstå når som helst hele dagen, og til hvilket som helst tidspunkt, så lenge sola er oppe. Da har vi lysblink. Om natten så er det røde varselslys, og flere sier at det gir introduserer ut vinduet, så gir det inntrykk av at dette her er et industriområde man bor i. Til slutt så har vi disse visuelle forstørrelser, disse her folk må tåle å se vindturbinen. Og det er jo klart, det er ikke noe fint syn, i alle fall er det mange som ikke syns det, men det er også en annen faktor som ikke er godt forstått her. Og det er at en vindturbin beveger seg, har du noe som er bevegelig utenfor stuevinduet ditt, så trekker det oppmerksomheten til seg, suger til seg oppmerksomheten. Og en nabo på Lista, han beskriver det som å ha TV-en på når du har naboer på besøk. Altså, oppmerksomheten suges hele tiden ut der. Hver gang du streifer blikket ut vinduet, og gjerne flotte panoramavinduer, og så har du vindturbinene foran der, så suges oppmerksomheten inn der, og du griper deg i også at du sitter og stirrer på disse her snurrende vindturbinene. Så dette er alt jeg kan gå igjennom på de minuttene jeg har, men jeg håper det at dere forstår at dette her er et større problem enn bare det at noen ikke liker å se vindturbiner. Og jeg håper også at det begynner å bli klart at det er naboene som må virkelig tåle den store miljøbelastningen fra denne industrien. Det er de som skal leve med dette, og det er konsesjonene for 25 år, men den kan forlenges, det kan bli for 50, det kan bli for 75 år. Og for mange vil det være for resten av livet, så skal de ha det sånn. Og det er et sjokk for mange når det går opp for det, at etter å ha levd sånn en stund, at sånn skal vi faktisk ha det resten av livet. Det betyr at vi er ferd med å avkreve naboene, og dere ser et eksempel på det. Hun der er tidligere jordmor, hun er tidligere varaordfører i Fitjar. Dere ser hva hun sier. Vi er ferd med å avkreve disse naboene, og det er ganske mange folk, mennesker det snakker om her, når du begynner å legge sammen alle de konsesjonsgitte vindkraftverkene. Det var bare ca. 100 stykker på Lista, men når du begynner å legge sammen dette på norsk nivå, så er det en veldig stor befolkningsgruppe. Skal vi avkreve disse naboene dette offeret her av livskvalitet, og sannsynligvis også helse, så må vi i alle fall være sikre på at det er verdt det. Vi må gjøre en cost-benefit-analyse. Vi må vite at fordelen er større enn de totale kostnadene. Og det var det Stornoft her begynte på. Og dette er veldig viktig at vi gjør, at vi tar hensyn til disse verdiene også. At ikke vi bare teller penger, at ikke vi bare teller diffuse klimaeffekter, eller hva det nå måtte være, som ikke kan dokumenteres. Vi må vite hva de faktiske kostnadene er. Det andre vi må vite er at norsk vindkraft har den ønskede klimavirkning, og her har det skjedd noe ganske besynderlig da sertifikatene ble vedtatt. Det er jo det som ligger til grunn for elrettet. Og det er at man har ikke lyttet til fagfolkene. Når man går på nettet og leter seg frem, så finner man et samstemt kor av økonomer som sier at dette her, det har ingen virkning. Det er ikke bare Skånhoft som sier det. Det er mange norske økonomer som sier dette her. Økonomene våre, som dere sikkert har sett, de krangler jo så fillende fyrker på nettsidene til Dagens Næringsliv om det meste. Men når det gjelder vindkraftens klimavirkning, så er det en samstemt enighet om det. Men så der har politikerne våre valgt å ikke lytte til fagfolkene. I stedet så har de lyttet til miljølobbyister og andre som har ønsket også å gjøre dette her. Det er et paradoks, og det er en stor demokratisk svakhet i beslutningsprosessen vår. Da har jeg ett lite poeng til, hvis jeg får lov. Bare ett lite poeng. Det er sikkert mange av dere som har lest om disse støyproblemene, disse miljøproblemene i lokalmedia.
Kanskje dere også har sett noe i regionsavisen og sånn rundt omkring i landet. Men hvor mye har dere sett på i rikspressen om dette her? Jeg kan ikke huske jeg har sett noen ting om disse miljøproblemene her. Dette blir systematisk oversett, eller man forstår rettere sagt ikke hvor viktig dette her er. Og vi som er i La Naturen Leve har flere ganger forsøkt å skrive om dette, vi kommer ikke til på i rikspressa når det gjelder dette her. Der har vi nok en demokratisk skjeve. Har ikke disse menneskene her også en rett, den uvoksende folkegruppen her, også en rett til å slippe til på riksmedia, hvor politikken utformes og debatteres? Skal disse menneskene bli en slags salderingspost som ikke er vesentlig, eller skal vi la de slippe til? Takk.